Alright, så hei til folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag så er jeg tilbake med Bull Battle sammen med en veldig etterspurt gjest, som er en av Norges beste byggere, som heter Sumares. Hallo? Hei. For dem som ikke visste, så var han med også i forrige Bull Battle-video som jeg hadde, på kanalen forrige mandag. Så ta gjerne og sjekke ut den nede i kommentarfeltet. Nei, men det er beskrivelsen. Ok, yes, vi skal spille Bull Battle, er du gira? Ja! Det er bra. Ok, så skjønner jeg, hvor har vi Bull Battle? Der har vi, ok, Bull Battle Team. Ok, alright, så jeg er skikkelig spennende på å se hva slags tema vi får i gangen her. For forrige gang så fikk vi jo Reagan, og den ble jo interessant å se på. Den var veldig interessant. Det var kakka fin. Det var unik, det var spesiell å se på i alle fall. Den var, ja, den var noe for seg selv. Ok, vi fikk en prinsesse som tema. Prinsesse? Ja, ok. Jeg har ingen anelse. Ja, da lager vi en prinsesse da. Vi gjør det, ok. Hva slags blocks tenker vi bruker, eller hva tenker du på? Jeg tenker liksom på... Vi lager som en vi lager en person som sist, vet du. Ok, den er grei. Den er grei, da gjør vi det. Da gjør vi det. Da gjør vi det. Ikke min skyld at det kommer i temaene her, men... Ok, yes, vi lager en prinsesse. En skikkelig fin prinsesse også. Ja, du... Her er rosa, vi skal ha rosa sko. Rosa sko? Ja, det, ja, vi må vel ha det. Ja, vi må jo ha det. Vi må ha det. Ja, ja. Skal vi se her nå? Ja, ok. Hæ? Tar den typen, kanskje? Jeg vet ikke. Ja, vi kan gjøre det. Så kan vi begynne på benene, kan ikke det? Ja. Skal vi ta... Hva er en fin farge til å bruke som ben da? Det er sånn, ja. Ja. Funker fjellet. Jeg tror jeg kanskje det blir ganske artig, altså. Så ser jeg på liksom skittresultatet. Ja, men det er så teit at du får bare sånne personer. Ja, vi får bare sånn... Ja, det er egentlig litt sånn teit, egentlig. Det skjer som egentlig går, sånn det, hva heter det? Sånn slipper seg. Nei, men det får gå. Ok, yes. Den dreier. Ok, det blir ikke sånn stor prinsesse, ja, liten, sånn liten prinsesse. Ja, så har vi sånn der kul, fancy kjole, ikke sant? Ja, vi har det. Vi har det. Hva vil du se her nå? Begynner jo ganske bra her, da. Ja. Men hvordan var det hun så ut igjen, da? Det husker jeg ikke. Hun har jo, har ikke noen sånn stav eller sånn, da. Av et eller annet slag. Hun så veldig ut som... Det kan vi jo ta litt etter hvert, da. Ja, ja. Vi trenger jo ikke ha med staven, eller for å si sånn. Trenger vi ikke. Nei. Det viktigste er at vi har med, liksom, prinsessa, på en måte, da. Vet ikke. Skal vi se, nå kan jeg jo for seg særlig bare fly opp her, og bare, Det er så ekkel. Hæ? Hæ da? Hva var det nå, da? Åh, så bra. Ok, nei, vi fortsetter. Vi gjør det. Ja. Vi lager armene. Ja, ok, vi kan lage litt andre type armene da. Ja, du får gjøre det. Nei, du kan godt gjøre det. Skal jeg begynne på hodeområdet, ja da. Skal jeg lage armene? Ja, så kan du lage den staven hvis du vil da. I samme slengen siden det var ditt forslag. De armene tror jeg... Ja, ja, men... Du får noe å le av når du ser hvordan armene er laget, ass. For å si det sånn. Eller kanskje jeg har... Nei, bare glem det, det går ikke. Det er greit. Åh, det er sånn, det blir så dårlig, Rik. Ja, men jeg er så dårlig på tid. Nei, du kommer til å begynne å lese, jeg bare. Du kommer til å få en god latter. Ja, ja. Den Reagan du lører siste ligner på noen banangreier, eller? Det gjør bare. Ja, den Reagan, ja. Uff, nei, herre Jesus. Ja, ja. Nei. Sånn går det. Åh, oh, herre Jesus, jeg vet da, suren er jo... Hva er jeg? Ja. Altså, herregud, det er en jente med noen klor. Nei, kom igjen da, Fredrik. Du kan da bli bedre enn det her. Vet du, jeg tror jeg hjelper med ansiktet, ja. Fy faen. Jeg bare lager noe stygt ansiktet. Ja, herregud, det er bare prinsesse som er tema. Altså, vi har to minutter igjen, liksom, så det... Det trenger ikke å være fin. Det trenger ikke å være fin. Nei, det er ingen som har sagt noe. Bare vi vinner seg, greit. Håper vi, da. Ja, vi skal vinne. Jeg tviler. Jeg tror ikke det, sånn.
Jo, jeg har ikke... Hæ? Det her minner meg mer om en baby enn en prinsesse, egentlig, sånn sett. Ja, men det kan jo være en sånn babyprinsesse, kan ikke det da? Det blir jo fett, da. Ja. Nice. Det er jo halsølge her, jo. Det er da døylig. Mm. Da kan du lage deg søte smiler på denne babyen din, da. Å, herre Jesus, jeg driver meg for til noen søtt smiler som bare... Neida. Jeg tror det er sånn at det blir ganske artig, ja. Skal se om hun skal ha blå øyne også, skal ha. Det skal være en sånn... ganske fin baby. Nei, jo. Kanskje lage en krone eller noe hvis du reker det? Ja, ja, det må du klare nok. Det må du klare nok. Ja, med ett minutt igjen da. Åja, hvordan skal munnen være da? Nei, bare prøv nå. Ok, ja. Nei, den er grei. Da prøver jeg noe. Jeg har ikke så god tid, så vi bare tar det vi klarer. Noe sånt? Ja, det ser som en munn. Det ser som en munn. Ok, det gjør det. Ja, det gjør det. Klarer du sånn tiara eller noe da? Nei, det klarer jeg ikke. Det klarer jeg ikke. Det går ikke. Jeg klarer ikke. Sånn. Der må jeg ha litt hår her også. Litt hår på personen her også. På toppen av høvet, må jeg ikke ha. Ja, jeg kan prøve å lage en tiara ned da. Ja. Lage... Hva skal jeg lage da? Ja, da får du skynde deg, for nå har vi 20 sekunder igjen. Nå skal du ikke stresse meg, da! 20 sekunder igjen, Smares! Ja! Skynd deg! Ja, hva? Nei! Jeg vet ikke hvor goldblokken er. Der er den. Tid, det var ikke sjans, det var ikke sjans, det var ikke sjans. Ja, ok. Jeg synes den her faktisk var ganske bra, for å på den... På den... På den lille tida vi har, så synes jeg faktisk det var ganske bra. Ja, ja. Jeg minner meg egentlig veldig om vår, egentlig, denne her, da. Åh, herregud. Oi, oh, shit! Åh, herre Jesus! Det her var egentlig... Det var stygg, men på en måte veldig bra, da. Jeg vet ikke. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Den her er prinsessefest, da. Den var jo ok, vet du, da. Det var grei. Jo, jo, den var kul. Jeg likte den. Den var ok, den var bra. Her er vår res. Den ble jo faktisk ganske fancy, jo. Oh my god. Selv om den ble ganske latterlig, egentlig, men ok, nei, den er ikke greit. Åh, den her var jo greit, da. Den her var greit. Den her skjøres noen ting som jeg tar fra Google, da, er sånn egentlig, men... Minner meg litt om en dronning, kanskje? Ja, det er sant. Er det en gutt? Det er sånn 40 fjellarter der. Skal vi se, her ja. Nei, ja. Det er Peach. Det er Peach. Det er faktisk ganske good da. Det er ganske good. Det er ganske bra. Nice. Skal vi se hva det er her for noe, hvor er ansiktet, skulle du si. Hun har klart hele kroppen sånn, men ikke ansiktet så veldig bra. Men det var jo ok, vet du. Hun hadde til med sånn bånd eller bakka. Oi. Hun her var svær. Oi, det var søt. Det var søt. Her finnes det mange typer prinsesser, vet du. Oi, Snehvitt og alt det der. Jeg minner meg veldig med Snehvitt den forrige. Oi. Jeg er bare litt smitt på hvem som vinner, herre Jesus. Ja, det her vet jeg ikke om hva jeg gjør. Her kanskje det er noe. Nei, jeg vet ikke. Det er sånn pumpel opp hit, liksom. Oi, hva er det? Oi, hva er det? Ja, ja, ja. Tempel. 18-års aldersgrense, folkens. Jeg spiser kake da, sånn bitteliten kake. Så det minner meg litt om... Det var søt, det likte jeg. Det var ok. Det var ok. Her da. Åh. Det er sånn peachy, sånn skikkelig pikset... Ja. Åh, åpneplass! Herre Jesus, jeg synes det var vårt prinsesse var ganske bra. Jeg synes det var vårt var ganske bra. Jeg tror det var mye på grunn av ansiktet vårt også. Jeg synes Borges var ganske bra. Nei, åpneplass. Det var bedre enn den her da, synes jeg da, i hvert fall. Åpneplass, jeg synes da Borges var ganske bra. Nei. Jeg synes da Borges var skikkelig bra. Jeg er litt uenig der, altså. Skal vi ta en ny match, Marius? Skal vi vinne nesten, eller? Ja, det kan vi godt, altså. Ja, greit. Da gjør vi det. Jeg synes Borges var ganske bra. Ok, Turtle. Ok, det her må vi klare da. Ok. Første jeg tenker på at det vi må ha, det er vann. Ok, så gjør jeg sånn her. Da, så. Jeg gjør sånn. Sånn. Det er første jeg gjør. Skal vi lage... Vi må ha noe rundt også den kjellpannen. Vi kan ta kjellpannen først, da. Ja, vi fokuserer oss på den først. Gjør det. Har du begynt med kjellpannen før, forresten? Ja, jeg har det, men det ble ekstremt stygg. Ok.
Så... Jeg har aldri bygget en skilpadde før, så du må lære meg. Åja, ok. Ja. Nå setter jeg alt presset på deg, vet du. Ok, yes. Nei, men du, vi starter med føtterne, vet jeg. Føtterne, ikke heter. Ok. Det gjør. Ja, jeg har ingen annen spørsmål hvordan vi skal bygge den her, men det er grei. Ok, yes, nei, men det er fint. Skal vi se, jeg vet ikke hvor mange føtter i en skilpadde her heller. Den har fire. Da har den fire, vet du. Skal vi prøve å bygge den litt lang, eller? Eller skal vi, ok, ja, vi kan bygge en vind der. Ok, ja, nei, men det går fint. Det går helt fint. Vi kan bygge en liten og en stor enn da, hvis vi blir ferdig med den her fort. Ja, så må vi ha noe svart. Altså, vi kan ta noe blokk av kål og sånt, for vi må ha skjellet, ikke ja? Eller kanskje brunt, det. Jo... Brunt skjell, kanskje. Grey, kanskje. Ja. Hva synes du passer bra til et skjell? Den typen. Ok, nei. da tar vi den. Og så bruker vi... må vi rute det opp på en måte, da. Ja, ok. Nei, men gitt, da gjør vi det. Så... Nei, jeg vet ikke, altså. Nei, jeg har ingen, altså. Jeg har bygd det en gang, og den var ikke så veldig imponerende. Så tar vi lager kroppen, og så tar vi kjellet oppå, ikke sant? Ja, vi gjør det. Ja, akkurat kjellet der, da. Ja, nei, men det går fint. Skal vi se her nå. Sånn. Der, og... Der. Dette kan bli artig, så. Nei, jeg har stor tro på at dette blir artig, så. Jeg har det. Dette blir bra, vet du, Erik. Jeg husker ikke helt hvordan han kjellet hadde sovet, men... Tenk på Idar. På Idar? Nei, det... For dem som ikke vet det, så har Ulrik besøk av en som heter Idar hatt nå. Så... Nei, men ok, yes, da har vi fått i kroppen. Det gjør kjempebra. Det er jo en ganske god fremgang. Så da satt... Altså, så har den et rundt hodet, ikke sant? Ja, det har den. Jeg vet ikke helt hvordan han skal designe hodet, for jeg er så dårlig på å designe hodet på ting at det er helt elendig. Så, vi får se. Vi får se. Jeg tror det er noe sånt. Så, hvis du kan begynne på kjell eller noe da, etter du er ferdig med den greien der. Ja, det kan jeg bygge på. Det begynner jeg mye på. Det kan jeg gjøre. Skal vi se da, da tenker jeg at egentlig for at, ja, her blir jo kroppen da. For at den har noe under her, en liten sånn rom under her. Skal jeg ta skjeletten liksom, den line opp eller går rundt sånn som det er? Jo, det kan, jeg tror det faktisk kan se veldig kult ut. Ja, det tror jeg faktisk jeg også. Bare let the north wind do the good work, skal du si. Nei, men vet du, jeg har større tro på at dette kan bli bra. Og seriøst, liksom. Dette er stjernekvalitet, ass. Skal vi se her nå, den her. Kjente å komme inn på The Hive eller pakket her, så det blir nye datematcher igjen, eller her også. Datematcher igjen, da? What the fuck? Ok, nei, men hvor... Ok, kjellet her, ikke sant? Kjellet sånn her. Skal jeg fylle hele den sånn, eller? Ja, lag det på en måte en ball rundt... Ja, kanskje? Ja, jeg kan gjøre det. How do that? Vet du hvordan man lager sånne banners, egentlig? Bare prøve frem, jeg har egentlig noe annet. Det tok litt tid for meg å lære det, egentlig. Det var ganske vanskelig, synes jeg. Nei, for jeg har ikke spilt så mye. Skal du ha øya, det tenker jeg på? Ja, det er øyene, ja. Ok, skal de være normal, eller skal de gå ut fra hverandre, eller? Hvis du kan gjøre det, så kan jeg bare ta resten av kjellen, da. Gjør det. Ok. Yes, jeg kan gjøre det. Skal vi se da. Jeg husker ikke hvordan jeg gjorde det, men den er det. Vi prøver frem. Skal vi se. Sånn. Der. Det var riktig. Den skal være normal litt, sant? Ja, den er normal. Den er det. Der. Sånn. Og den der. Du er ferdig med den nå. Der. Det ble sexy, jo. Damn. Nei, nå må jeg se. Oh, nice. Nasa. Men... Vent litt da, shit, nå mistet jeg Netherstorm min. Nei, mistet han. Nei, vent da, Netherstorm. Der kommer jeg tilbake, ok. Skal vi se, kan jeg bruke banner til noe munn? Nei, det kan jeg ikke. Eller jo, kan jeg kanskje. Custom skulls. Foods, block, color. Jeg tror kanskje jeg skal bruke banner til det også, hvis jeg har for eksempel... Der for eksempel, sånn. Nei, det blir feil. Sånn, der. Der, nei, søren blir fel.
Vi ferdig med skjellet? Skal vi bruke noe sånt da? Et eller annet. Det kan vi bruke. Ja, jeg tror vi går med den der, ja. Jeg tror vi gjør det. Yes. Jeg tror vi gjør det. Ok. Skal vi se nå. Wool, rød. Sånn, sånn. Å. Ja. Funker jeg som en tunge? Ser det her bra ut som en tunge, eller? Synes du det var litt sånn... Ser litt rart ut? Kanskje litt rart, men den røde fargen. Kanskje bytte farge. Åja, ok. Til... Rosa, et eller annet. I den duren, da. Åh, sånn er det, ja, sånn er det. Mm. Der. Ja, ser bra ut det her. Med en tunge må vi alt ta ut det. Ok, yes. Ja, her ser herlig. Den her blir jo stilig, da. Ja, det er så sør, det. Men, det jeg synes den her blir dritt... Det ligner i hvert fall på en kjilpa, da. Jeg synes den var dritstille, ja. Sånn seriøst, liksom. Jeg synes den var kjempekul. Nei, men du er jo så seriøs, da. Den her var jo... Se på den her, da. Skulle nesten tro om Norges beste bygge, vet du. Nei, men så er det så innfølgelig, ass. Du setter et smil på munnen min, som er nesten, vet du. Den her var det bra. Jeg synes du setter veldig mye press på den Norges beste bygge, ass. Jeg var imponert, da. Så seriøst, liksom. Den her var det jævlig bra. Jeg synes det var dritstillig. Det måtte... Åh, det skulle høre, det har vært så kult. Nei, ok. Yes, skal vi se. Oi! Kult. Åh, de søte... Åh, sånne søte øyre skulle vært dette. Nå, den var egentlig litt søt. Den var ok. Det var jo liksom... Det skjedde å stille skildpadder, liksom. Ja. Nice. Den var ok, den her også. Ja. Ja, det ser ut som en babyskildpadda. Jo. Veldig... Store bein foran, kanskje. Ja. Kjenn her. Ok, folkens, kom igjen. Vote Legendary, folkens, kom igjen da. Den her den her var jo kjempebra. Åh, jeg er så gira nå. Nå er jeg så gira. Skal vi se. Nei, den her var ikke så veldig bra. Den her så litt rar ut. Var litt rar. Den var litt rar. Men. Oi. En bæver. Hva er det her for noe? Åh, det er kanskje fluer her. King Turtle. Nei, den var ikke så imponerende heller. Jeg synes forrige var så bra. Jeg synes forrige var kul, altså. Ja, det er sånn du så det, skilpadde liksom. Åh, her har du skilpadde, da. Det var kult. Ah, ja, men ok. Det synes jeg var grei. Det var cute. Hva er det her for noe? Åja, munner her. Det var ok. Se at det... Oi! Det her hadde ikke jeg skjønt hvis det ikke hadde vært på tema, altså. Jeg tror ikke... Det er Ninja Turtle. Det er Ninja Turtle, så det er ikke en turtle, det er Ninja Turtle. Ja. Her har skjøvet hvor den tinsdagen kommer også, sier jeg. Skikkelig bra elsket. Ja. Oi, hvor er det her inne? Ja. Mangler kanskje... Den var ok, her gir den ok, synes den var grei. Ja. Den her var ok. Den her var egentlig ganske nykt da, han brukte jo Jungle Wood som kjell. Det var ganske nykt, det var ganske kult. Det er kult. Det var ganske kult. Ja. Det var skikkelig sånn doven, dovent skilpadde. Nå får du noe skilpadde, det var veldig kult. Ja, jeg må stille det. Åh, jeg bare sier ass. Dette er en dinosaur. Dette er en dinosaur, det her. Med en sjokoladeskjell. Åh, ja. Sjokolade. Så jeg da, sånn sjokoladebita. Jo, jo, jo. Åh, det var kult. Og så var han her som vant. 20. plass? Nei, 20. Nei. Og så vinner her. Hva skjer med oss i dag, jeg? Hva er det her for noe? Det her er jo en katt, det der! Med sjokolade... Nei, 20. plass! 20. plass, det var dårlig! Nei! Det må være med luks og fonteri i det bildet her, ass. Jeg ble virkelig fornøyd for våres, ass. Jeg synes våres var besten, jeg er helt ærlig. Våres var best. Ah, det var ikke best. Jo, jeg står på det, jeg har satt punktum på det, altså, jeg synes våres var best. Jeg synes våres var... Ok, greit, greit, jeg gir meg. Synes våres var bra. Skal vi se om noen... Nei! Oi, det krasjer på meg. Ja, det krasjer på meg faktisk, det gjorde det. Ok. Nei, vet du, da tar jeg altså å avslutte, eller runde av episoden her. Ta gjerne også, legge en kommentar på hvem dere synes, hvilken... Og der kommer jeg tilbake. Hvilken skilpadde som var best. Jeg synes helt ærlig at våres var best, jeg synes det altså. Samt sannsynlig, jeg synes det.
Men mor sa fast. Jeg synes det er sant. Det var kul da. Det var stille, det var stille. Ok. Nei, men vet du, takk for at du så på. Gjerne takk for å sjekke ut Sumarius link til hans kanal. Det finner du i beskrivelsen, så gjerne takk for å sjekke den ut. Han kommer med videoer. Han gjør det. Ja. Så får du ta oss og legge en tommel opp. Du får ta oss og kommentere. Du får ta oss og abonner. Du må gjerne huske å følge meg på Facebook, Instagram, Twitter, alt det der. Linka finner du ned i beskrivelsen. Så får du ha en riktig god dag videre, og så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha bra. Ha det.